At klimaskeptikerne er kommune etter kommune tar fullstendig uvitende om klimakrisen. Om det kan være noen etiske og moralske spørsmål som kan stilles ved det hele her, da. Nei, men dette er å snu saken fullstendig på hodet. Alle er enige om at vi har et kjempestort medie... Et kjempestort klimaproblem. Det er alle eksperter enige om i hele verden. Og de som ikke skjønner det, de må finne på noe annet å gjøre. Gjemme seg bak en stubbe og i hvert fall ikke blande seg inn i en seriøs politisk debatt. Sånn som, har du hørt om det? Jeg kjenner ryktene, det er rene konspirasjonsteorier, sånn som jeg ser det. Hvis du skal lage nå en reportasje om at det ikke eksisterer noen klimakrise, så gjør du en grov tabbe. Så gjør du en grov tabbe. Og vi vet...